I flyverden så for at et flysak kunne bevege seg helt fritt, så det tre begrep som forklarer den bevegelsen. Det pitch, og det yaw, og det roll. Det gjør at flyet kan bevege seg helt fritt. For eksempel du skal ta en glidende bevegelse i lufta. Luxio ble en del av Glambox i 2009, og jeg tok over også utviklingssjefsrollen der i 2010. Og når jeg kom inn hos Luxio da, i fabrikken, og etter hvert så også fantastisk teknikk, men jeg følte etter hvert at du manglet en slags bevegelse. Åh, deilig! Yaw pitch and roll. Alle bolagene som vi vet om, de har kun to bevegelser. Det varierer litt hva de har. For eksempel, den første Luxio-lampen som ble laget, den hadde roll og pitch. Den hadde ikke yaw. Vi følte at du mangler en bevegelse for å få den totale friheten som et fly har. Du har pitchet. Du har rollet. Og du har yaw. Ja. Og en kombinasjon. Stikk du av med flyet nå? Designet skal uttrykke vennlighet slik at du ønsker å ta på det produktet. Og at det også er et form som er enkel, som varer en stund, som du kan leve lenge med. Du gjør ikke så veldig mye ut av seg da. Så det kan linkes til menneskelig bevegelse også. At du har den fullstendige friheten i bevegelsen. Så det at det ingen begrensninger i et ledd, for eksempel. Du kan bevege det fritt, så som et fly eller motus.